Vi så at en del ungdom slet med å finne seg til rette i lokalsamfunnet rundt oss. Man så at en del ungdommer savnet et lag å være medlem i, savnet å bli sett, kjenne at man mestret ting, og rett og slett ble utenfor, og det ønsket vi å gjøre noe med. Løsningen er, se hver enkelt ungdom, sett dem sammen i små team på 5 stykker. De her i løpet av 1 kalenderår så får de drive med mange aktiviteter de drømmer om. De sier ja til en teamkontrakt. De følger teamreglene til teamet så lenge de har på seg denne teamdrakta. Da skjer det magiske ting. De skaper en utvikling på mange andre arenaer, også på skolen, i nabolaget og der de ellers ferdes, fordi de vil være med i laget. Å brenne for kjøp for livet er ikke vanskelig i hele tatt. Og spesielt for meg så har jeg mange opplevelser knyttet til det her fra barndommen min selv. Jeg har alltid vært en guttunge med skrubbsår på knærne. Jeg var risikovillig og spenningssøkende. Men heldigvis for meg så hadde jeg en familie som alltid var der, og hadde en kompisgjeng som var god for meg. Til slutt så ble jeg introdusert for motorsporten, og der fant jeg mitt handlingsalternativ. Der fant jeg etter hvert tilhørigheten til laget. Jeg fikk etter hvert kjent på gode mestringsopplevelser, og jeg fikk ikke minst blitt sett. En dag i 2007 så var det mange ungdommer som sto rundt meg, som utøver i motorsport. Plutselig så kjente jeg igjen meg selv. Det var en del guttunger der, som på en måte ønsket å være med i laget mitt. De hadde et behov for å være med i et godt team. De søket etter noen spennende aktiviteter. Og på det tidspunktet så skjønte de en eneste gang. Dette har jeg lyst til å gjøre noe med. Og det er fortsatt drivkraften for arbeidet mitt i Kjør for livet. Men på 5 år så har vi klart å få til et tilbud for mange ungdommer i Norge og Sverige. Vi er ute i 26 kommuner i Norge, flere fylkeskommuner i Norge og flere kommuner i Sverige. I tillegg så har vi klart å implementere dette i 5 land. Norge og Sverige, Latvia, Belgia og Spania. Og det er jeg stolt over. På lang sikt så ønsker jeg at Kjør for livet selvfølgelig skal arbeide fortsatt med ungdom i forskjellige faser. Vi skal være med å tilrettelegge så at de står i skolen, de får seg en jobb, de får vært inkludert i det samfunnet man er en del av, og ikke minst får et så normalisert liv som mulig. På den andre siden så er det viktig for oss at vi klarer å være med å påvirke myndigheter til å tenke på denne måten som metoden til å kjøre for livet er, til å være med på bygg. Ikke alle er A4. Det må vi få myndighetene og beslutningstakere til å legge til rette for. Og derfor må det være en stor del av jobben fremover, må være på myndighetskontakt, være med på å lage nye systemer som faktisk ser de her ungdommene som vi vil ha med oss fremover.